Hallo, hallo YouTube, og velkommen tilbake til en ny episode av Ludvig spiller Feed the Beast. Det jeg har gjort siden forrige episode er rett og slett å mine meg ned her og sotte opp en god del fakler. Jeg ser bortover her at jeg har funnet diamant, og det var faktisk flere diamanter borti her. Så jeg hadde ganske flaks her akkurat nå, tror jeg. Nå har vi faktisk funnet diamanter, men hva skal vi bruke diamantene til? Det er det store spørsmålet, kanskje. Det finner vi vel sikkert ut av. Håper jeg. Diamonds! Selv om det ikke var den første diamonden jeg fikk da, men det får så være. Jeg er veldig livredd for at det kan være lava under diamantene mine. Bare ta med meg aluminiumsbuskene, for det kan vi jo faktisk bruke til noe. Det kan vi faktisk... Der kan vi faktisk gro aluminium, altså. Det er dritnyttig. Jeg ser også at vi er sånn... Hva er det for noe? Sapphire, ja. De er også her, vet du. De er veldig nice. De er, kan vi bare bruke til å mine litt og sånn. Det er det vi... Eller lage våpen ut av, for den slags skyld. Transite, et eller annet. Den virker interessant. Den har jeg ikke sett før, faktisk. Den var ny. Ellers så... Er jeg dum. Det kan også hende. Ja, i hvert fall er ikke den smarteste her på jorda. Jeg lurer på, går den? Ja, det må gå an å lage flere sånne miners backpack-ting. Det må gå an å lage flere sånne. Sånn som så du bare kan mine, og så går alt sammen inn der hele tiden. Det hadde vært driteffektivt da. Da kan du mine absolutt alt. Men jeg lurer litt på... Burde jeg lage en vanlig quarry, eller burde jeg lage en ender quarry? Det er spørsmålet som jeg lurer på her og nå. Wow! Ok, vi driter det der med. Den drit. Shit, ass. Det der var den her. Det var rett før jeg deva der. Jeg skal ikke deve så lett. Tro meg. Jeg bare tenkte å skru ned litt på volumen her. Tror det kanskje kan være litt høyt. Tror vi prøver å komme oss bort til de andre diamantene her. De er jo for så vidt i lava. Men jeg finner nok en måte å løse det på. Gjør ikke det? Ludvig er løsningsorientert. Egentlig ikke, men... Ja, den der er safe. Det er klart. Ok. Da får vi se her nå, da. Det er faktisk ikke noe lava under den. Under den, i hvert fall. Ah, enda en diamant. Kødde med meg. Hvor mange diamonds har vi nå? 13. Du kødder. Det er super nice, da. Ok, men hva skal vi bruke de til? Jeg sier egentlig nå at vi burde lage quarry, jeg men. Quarry. Men ender quarry eller vanlig quarry, det er spørsmålet. Ender quarry er utrolig mye mer effektiv enn en vanlig quarry. Men den er også vanskeligere å få lagd. Du må ha sånn endothermic pump ting og... Den... Den har jeg sett før, holdt opp å si. Enchanted books, bookshelf of gold. Som vanlig sapling. Altså sapling er ikke vanskelig å få tak i, altså. Sapling og diamond pickaxe, det er null problem. Den her blir egentlig null problem å få tak i den der også. De to framesa, så det på toppen er greit. Ja, den der er grei å få tak i, så det er greit. Den er også grei. Men det her blir litt verre med. Nei, det er egentlig ikke så ille det heller. Men hva er det? Burnt quartz. Jeg må brenne quartz og få en svart quartzblokk. Nei, det er imot min religion. Det kan jeg ikke gjøre. Det kan jeg rett og slett ikke gjøre, altså. Sløs ikke av quartz på den måten der. Fysj av meg, sier jeg bare. Det kan vi rett og slett ikke ha noe av. Neida, jeg kan offre
Offre litt kvarts, bør ikke bli for mye av kvarts. Kvarts er min yndlingsblokk, så jeg vil jo helst ha mest mulig av den. Det hadde vært litt kult å prøve å lage et kvartspalass eller et eller annet. Det har jeg i hvert fall veldig lyst til. Men det blir utrolig vanskelig, så jeg tror jeg gir opp. Jeg tror vi gir opp så fort. Oi. Men hvis jeg noen gang starter opp en Minecraft-server igjen, da skal jeg ha et kvartspalass der, ass. Det lover jeg dere. Er det sånn kopperbusk? Nei, det er iron. Enda bedre, da. Da kan vi gro dritmye iron etter hvert. Det hadde vært supernice. Da fått noen sånne busker. Jeg vet ikke om det går an å harveste de automatisk. Det er jeg veldig usikker på selv. Jeg tviler. Altså en maskin for eksempel hadde gjort det for deg, eller ja, et eller annet sånt. Eller i hvert fall semi-automatisk. Det vil si at du må gjøre én ting, og så gjør maskinen resten. For eksempel dra i en spak. Eller trykke på en knapp. Noe sånt noe. Det hadde vært dritnice. Men jeg tror ikke det finnes noen måte å harveste de der på oss. Men det kan jeg eventuelt gjøre litt research på. Kan jeg ikke det? Åh, enda sånn. Hvor har vi gold da, vet du? Det trenger vi. Ah, nice. More lead ore. Jeg tror lead er noe vi trenger en god del av også. Så ikke jeg tar feil. Ja, vi gjør sikkert det i fremtiden. Når vi finner ut av... Når vi begynner å... Skal lage strøm. Da trenger vi ganske mye rart. Jeg tror jeg faktisk snart skal begynne på... Det som har med strøm å gjøre. Faktisk. Ganske simpelt strøm da, sånn som... Jeg skal ta den der fra Nether. Bygge strømmen min på lava, rett og slett. Det tror jeg skal gjøre. Hva var det vi trengte for noe da igjen? Jeg tror vi trenger en sånn endothermic... Nei, vi trenger endotank i hvert fall. De trenger vi to stykk av. Med blaze rod og enderpool og cauldron. Yes, dette her er noe jeg kan... Jeg kan for eksempel ta og skaffe litt sånn materialer off-cam, og så kan jeg bygge selve strømskilden min i... hva heter det? I på neste episode, eller noe. Så kanskje vi får strøm da. Det finner vi i hvert fall ut av. Neste eller neste her, så skal jeg i hvert fall ha bygd å... Kåle litt med strøm og sånt. Det lover jeg dere. Da skal vi prøve å få strøm. For det er da Feed the Beast begynner å bli litt interessant. Når du først får strøm, synes jeg da. Det er da det er dritinteressant å drive med Feed the Beast. Det er bare sånn, wow, yes! Feed the Beast! Yes! Ja. For du kan liksom gjøre så sykt mye mer enn det du kan i Minecraft. Bare du får strøm. Nei, men... Dessverre er det sånn at det meste her styres på strøm. Så du må... Du må ha en god del strøm etter hvert. Nå er ikke jeg den som bruker mest strøm her i Minecraft heller, altså det er jeg ikke. Jeg har egentlig aldri opplevd å gå tom for strøm igjen når jeg bruker en lava strømskilde, men det fungerer faktisk dritbra. Men jeg vet ikke helt hvor vi kan bygge... Jeg må faktisk få til en slags fabrikk først, tror jeg. Før jeg kan begynne med New Ore Miner. Før jeg kan begynne med strøm, så tror jeg meg å sette opp en fabrikk, altså rett og slett. For jeg har jo ikke noe sted å lede strømmen til. Eller har jeg det? Nei. Jeg kan ikke ha strømmen inn i western-greiene, det ser veldig teit ut, synes jeg. Men jeg må finne meg et sted å lede strømmen fra, rett og slett. Men det skal ikke bli noe problem, tror jeg da. Det er bare egentlig å... Lage den, ja, for eksempel inn i en hule eller et eller annet sånt. Driver med litt sånn ulovlig strøm inn i fjellet. Det er supert. Det er sikkert det Tusenfryd driver med. Alle de store fornøyelsesparkene har ulovlig strøm i fjellet sine, altså, det lover jeg dere.
Bare spør folk neste gang dere på Tusenfryd, altså den daglige lederen, om de har det, og du ser bare han bare, nei da, jeg har ikke det. Følte bare helt fra seg når du finner ut av det. Så, ja, jeg anbefaler det, altså, det er verdt å gjøre det. Kanskje du blir helten som har avslørt han. Med litt hjelp fra meg selvfølgelig, så gi meg litt creds. Hvor er vi nå, da? Det er ikke en ruin jeg har vært i fula her. Nei, det kan det ikke være. It can't be. Jeg er jo tross alt på helt motsatt side. Hva skjer med alt gravlet her, da? Gravlet. Jeg får grave litt i gravlen, da. Nå må jeg være rask der, jeg vil ikke ut i lavaen. Jeg har ikke lyst til å bade i lava helt enda, altså. Jeg er heller den som bader i vann, ja. Jeg vil heller bade i vann i desember enn å bade i lava i august, for å si det sånn. Ja, jeg liker kaldt vann, rett og slett ikke varmt lava, varm lava. Det er ikke noe for meg, dessverre. Jeg vet ikke hvor mange ganger lava har drept meg i Minecraft, altså det er for mange ganger. Jeg synes Minecraft burde ha et sånt statistikk, ja. Ført hvor mange ganger du har blitt drept av det og det og det og det. Det hadde vært dritkult, men det tror jeg ikke de har faktisk. Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke en gidder å bruke penger på, og sette opp noe sånt system. Det koster sikkert litt det også, de må jo ha ekstra server og så videre. Nei, det tror jeg ikke de gidder å bruke penger på, altså. For ærlig. Men det hadde vært kult, da. Hadde sikkert Minecraft-prisen økt. Det hadde sikkert kostet 60 millioner. Man får en telefon midt under opptak. Det er ikke bra. Kanskje jeg bare burde ta den. Jeg tror jeg gjør. Sånn er jeg tilbake igjen etter denne rare telefonsamtalen. Det var faktisk Østfold fylkeskommune. De ringte meg. For angående noe lærlingplass-ting. For jeg skal vel ha lærlingplass. Jeg har ikke fått meg det enda, så de ringte og spurte om jeg hadde fått det. Rett og slett. Men jeg lurer på, er det egentlig noe vits i å gå bort fra her? Hva er det for noe her, da? Det er bare den XP-busken jeg egentlig hadde litt lyst på. Men jeg tror vi driter i det. Wow, her var det litt skummelt. Jeg tror vi gjør sånn, ja. Her kan vi bare tette inn hele der. For jeg tenkte egentlig en ny plan nå. Jeg har tenkt ut en plan om hva jeg skal gjøre nå. Jeg tror jeg faktisk skal gjøre meg klar til å dra til The Nether. Nødda, så jeg må ha obsidian. Men jeg tror vi, jeg tror vi går opp for å lage oss en pickaxe, så diamond pickaxe og så videre først. For det er litt kjedelig å ikke kunne mine. Nå greier vel strømmen bare verre, gjør jeg ikke det? Ja. Jeg er ikke så flink på det her, ja. Nei, nå gjør jeg det enda verre igjen, ja. Ja, greit. Ja, fuck it. Jeg fikk brukt opp kobbel hvertfall da. Koblestein, men hvor er veien tilbake? Er det her? Jeg regner med at det er her hvertfall. Ja, her er det. Det var her, sier. Det var her, sier. Men da skal vi... Da skal vi prøve å komme oss opp til huset. Så kanskje legge fra oss litt ting og tang og... jeg tror jeg har fått ta diamonds av mine, sånn. Og så skal vi crafte oss en sånn pickaxe. Det trenger vi. Det trenger vi så sykt, egentlig. Pickaxe trenger vi sticks til. Har vi noen sticks? There is no sticks here now. Da får vi lage det også da. Da gjør vi rett og slett på denne måten her. Og så
slenger vi inn gold der kanskje. Og resten av diamondsa legger vi inn i denne kisten her, sånn. Her se, her hadde vi plass til noe der. Buskene kommer jeg til å ta med meg. Skal vi se, de der kan vi spise. De er leveler. Fikk jeg gode leveler der da. Skal vi se hvor vi hadde denne da. Vi har den nede her vi. Jeg lagde et lite buskområde her nede. Vi kan egentlig grave ut litt her også, kan vi ikke det? Få litt bedre plass til flere busker. Det tror jeg folk setter pris på. Da starter vi rett og slett bare bortover sånn da. Og så setter vi buskene sånn. Kommer du å kry av busker her inne, vet du, det er ikke bra. Sand kanskje, noe sånt. Oi, shit, du skal dø, du. Ha, har ikke den der attack damage? Man lærer nye ting i Minecraft hele tiden, jo. Selv om man trodde at man kunne alt, så kan man ikke alt. Nei vel, men da vet vi det. Yes, vent. Jeg har jo lagd bøtter. Så hvorfor tar vi ikke rett og slett og bruker noen sånne? Hvor er mine bøtter? Oi, der har vi en. Så har vi en sånn, fyller den med vann, og så går vi oss en tur. Mens vi er tydeligvis veldig svimle av en merkelig grunn. Jeg vet ikke hvorfor vi ble svimle nå. Men det er en annen sak. Det er en veldig annen sak. Jeg skal bare finne obsidian, og så skal jeg prøve å få avsluttet episoden etter det, altså. Her har vi jo obsidian. Så det kommer til å gå ganske raskt, tror jeg. Det er kanskje ikke så veldig interessant å se på meg mine dette her heller. Så jeg skal la dere få slippe det. Så vi ses i neste episode av Feed the Beast, folkens. Husk å trykke på liker og husk å trykke abonner. Så snakkes vi selvfølgelig i neste episode. Ha det bra!